Unge nordmenn i verdenstoppen når det kommer til gjeld. I 2017 hadde de over 200 millioner i inkassogjeld. Det er en økning på hele 50% siden året før. Det er jo penger du egentlig ikke har, du bruker, og du må klare å nedbetale det. Du utsetter deg bare selv for mer gjeld. Shayan studerer for å bli pilot, og er en av mange unge som har tatt opp kredittkortlån. En undersøkelse gjort av DNB viser at 57% av unge i alderen 20-33 bruker kredittkort aktivt. Nei, det var egentlig bare den tanken om at nå har jeg skikkelig dårlig økonomi, så hvorfor bare ikke låne, si en tusenlapp her, så går det jo litt penger. Men jeg brukte det en liten periode, frem til jeg fant ut at det her lønner seg ikke, fordi det er jo penger du egentlig ikke har, du bruker, og du må klare å nedbetale det. Vi ser jo en økende tendens da, til at unge tar opp mer og mer gjeld, og da er det primært kredittkort og forbrukslån som vi ser at de unge tar opp mer og mer av. Jeg tror nok det har mye med at det er veldig lett tilgjengelig. Også tror jeg at det har noe med at de unge ikke har nok kunnskap om konsekvensen av å ta opp kredittkortgjeld. Jeg følger handlelista sånn at jeg ikke kjøper noe unødvendig, fordi det har du ikke råd til som student. Shayan tror det hadde vært mindre gjeld blant unge om man hadde lært om privatøkonomi på skolen. Ja, dersom man lærte om det, så hadde du hatt en mye større, bredere kunnskapsplattform å spille på. Og på den måten så kunne du jo også visst at hvis jeg tar opp dette lånet da, eller bruker Mastercardet mitt, så har det de følgende konsekvenser. Men for en som ikke har hatt noe om økonomi og bare har lært seg det selv, så sitter du der og bare, skaffer jeg meg Mastercardet. Interesseorganisasjonen Econa er opptatt av at unge skal lære mer om personlig økonomi. For ca. ett år siden startet de med et undervisningsopplegg kalt Økonomiglede, hvor de besøker ungdomsskoler rundt om i landet for å lære elevene om personlig økonomi. Man mister litt av den kontrollen når man har kreditkort. Og nå i dag så får man jo slengt kreditkort etter seg til alt mulig rart. Ikke sant? Det er på butikken, det er på SAS, det er på... Ikke sant? Og hvis du da blir sittende med en lang rekke kreditkort, så mister du veldig fort oversikten, og da kan det bli dyrt.